president. Først takk til representanten Marianne Lønseth for å ta opp et utrolig viktig tema. Koronakrisen den forstørrer utfordringene for utsatte barn og unge. Og det er de jeg vil ha fokus på i innlegget her. Psykologspesialisten Ingvild Stjernen Tisløv sa til NRK: «Å takle lange perioder uten fritidstilbud avhenger av hvor og hvordan du bor, hvilke ressurser du har tilgang på. For reduksjon i fritidstilbud og skolegang går særlig utover barn med foreldre som sliter fra før. Fritidsstedene og møteplassene ble borte under koronaen. Mange barn og unge er ensomme og mangler sosial omgang. Som en ungdom sa til Aftenposten, tilholdsstedet mitt er Deli de Luca. Derfor så venter vi på at samfunnet skal åpne. Noen har faktisk ikke vært på et sosialt arrangement på ett år. Så har statsråden redegjort for det arbeidet som regjeringen gjør innen psykisk helse. Og jeg må jo si at jeg er stolt av å være en del av en regjering som har jobbet med det systematisk siden 2013. Det jeg vil sette fokus på, det er jo det forebyggende arbeidet, og ikke minst at man må ha kompetanse i tjenesten. Rapporter fra Barne- og ungdomsdirektoratet viser at krisen forstørrer problemene, og en rapport fra Røde Kors viser at 1 av 6 barn forteller om en eller annen form for vold eller overgrep under koronakrisen. Det er en tverrdepartemental handlingsplan mot vold og overgrep som skal gå frem til 2021. Og et av de store satsingene i den planen er nettopp at man trenger mer systematisk og bedre kompetanse i tjenesten på alle nivå. Det starter regjeringen med nå, med ny barnevernlov, som blant annet fordrer at man skal ha økt kompetanse i den kommunale tjenesten, slik at man kan gi et tilbud til de utsatte barn. Det er bekymringsfullt at helsestasjonene melder om færre henvendelser enn før, for det er faktisk tilfelle, og det er en bekymring for etterslep av saker. Flere tiltak er satt i verk for å forebygge svikt i psykisk helse. Kommunene har fått større tilskudd for å inkludere idrett, friluftsliv og kultur og frivillighet. Og det utgjør nå til sammen 450 millioner kroner for statsbudsjettet i 2021. Det er en god start for kommunene til å prioritere dette. Og vi utvikler også et prøveprosjekt med en nasjonal fritidsordning, nettopp for å kunne inkludere alle som skal få delta i idrett og kultur. Men det fordrer jo at samfunnet åpner, og det er viktig. Kjønaas Kjos var inne på det. Når det gjelder barnefattigdom, som jeg mener er en spesiell utfordring i koronakrisen, så har regjeringen økt barnetrygden, og det er vel de første som har gjort det på 6 år. Og det er innført gratis kjernetid i barnehaver, og enkelte kommuner har jo også gratis skoletid etter skoletidtilbud med lekselesing og måltider. Man må ha noen å snakke med. Man må ha en tillitsperson, enten det er en helsesykepleier, en lærer eller en trener. Det er det som har manglet nå. Jeg er glad for at helseministeren stadig presiserer at tilbudet på helsestasjonen skal være oppe, og at det er gitt ganske mange midler til nettbaserte løsninger til organisasjoner, slik at man kan henvende seg på lavterskeltilbud, og mange gjør det. Men det som er viktig er jo å sette seg ned, og gjerne sette seg ved siden av en som sliter og trenger hjelp. Det er også viktig at kommunene prioriterer opp utsatte barn og unge, og utarbeider konkrete handlingsplaner nettopp for å forebygge svikt i psykisk helse. Man må mobilisere frivillige innen idrett og kulturen, alt fra Frelsesarmeen, Kirkens Bymisjon, ja til næringslivet som kan gi sommerjobber til unge som har følt seg ensomme utenfor. Reparasjoner i psykisk helse er ingen quick fix,
Og jeg er glad for at regjeringen tar dette på alvor, og vi fortsatt jobber med å sette psykisk helse på dagsordenen.